Men litt mannskap må det jo kunne bli en sånn, ikke sant? Ja. Og når jeg ser de her gluntene står med de her store apparatene og tar bilder, så må jeg tenke på han fyren så... De var to stykker satt på en strand, så skulle han ta bilder ut av kompisen. Og han fikk det faen ikke til. Han tok og tok. Til slutt ble kompisen irritert, så sa han, «Gi meg dette fotografanes fiapparat, så skal jeg vel fotografan steike med fedest!»